fleste får ikke opplevd hva den bydelen her faktisk er. Hvor grønn den er, hvor frodig den er, hvor åpen den er, hvor trivelig den er. De ser bare Saupstad fra svære veianlegg rundt, fordi det er rett og slett en litt sånn skjult parkperle som finnes blant de 5000 menneskene som bor her på Saupstad Kolstad. Et områdeprogram i 2013, og det er et statlig og kommunalt og lokalt samarbeid der både lokalsamfunnet her i bydelen og kommunen på tvers av mange sektorer og staten og fylket har vært med på å utvikle hver sine prosjekter i et samlet områdeprogram. Alt fra elever, lærere, vi i ledelsen, nærområdet, har fått lov til å se noe om hvilken plass skolen kan få i områdeløftet. Og det ser vi resultatet av i dag. Det er en skole som vil bli et knutepunkt, et nav, som vil være et samfunnshus hvor vi ønsker folk, lag, foreninger, frivillighet inn for å skape aktivitet fra 7-11 om kvelden. Områdeløftet har gitt oss den muligheten til å skape det nye biblioteket som vi egentlig har ønsket oss lenge. Da. Så det har vært veldig viktig. Og så har det vært veldig viktig fordi at det kommer inn folk med andre kompetanser, med andre tanker. Vi har blitt en smeltedigel av kompetanse, og det har vært fryktelig, fryktelig morsomt. Her bygger vi bare videre på en fantastisk byplanstruktur, hvor du ikke bor bare i blokk, men du bor i tun, du bor rundt uterom. Og de uterommene, sånn som du ser her, de hekter seg på større rom som parken der. Som utområde på nye barnehaven. Skolegården er ikke en vanlig skolegård. Det er blitt en del av bydelsparken, som binder sammen de viktige idrettsbanene, og som også har en fin overgang til den nye skolegården til Huseby barneskole og ungdomsskole, som kommer på andre siden av gangveien her. Og tilsammen så vil de utgjøre et veldig flott, stort uterom, som viser hvor bra det kan bli når ulike aktører samarbeider og ser sine behov i sammenheng. Her er det lov til å komme inn. Vi ønsker aktiviteter på skolen vår. Det er ikke noen gjerder som rammer inn skolen. Vi har en akse som går igjennom skoleområdet, hvor det er naturlig å ta seg en stopp. Det er laget sitteplasser og møteplasser i skolegården, slik at folk kan faktisk møtes i nærområdet her. Her finnes det et lokalsentrum som var forsømt. Og det var rett og slett sånn at altså det du alle andre steder kaller gater og veiter og smug og sånn, de var bygd igjen. Rett bak her har vi åpnet en forbindelse, og alle ser hvor vellykka og selvfølgelig det er i ettertid. Det gjør det lettere å være gående og syklende, og det gjør det ikke minst lettere å komme rett inn i hjertet og essensen av den bydelen. Og så er det her i utebiblioteket, det er den her koblinga mot skolene, mot der folk bor, sånn at det er den der mellomrommet, mellom et bibliotek og mellom en bydel som Saupstad-Kolstad er. Da. Jeg tror det kommer til å bli enda viktigere i fremtiden at vi har sånne knutepunkt, og at skolene kan være de her knutepunktene. Vi ønsker at folk skal komme inn. Det bærer også skolen preg av at det er brukt mye glass i første etasjen. Vi ønsker at folk og samfunn og nærmiljø skal se hva vi holder på med, og ikke minst bruke skolen, for det er et helt fantastisk bygg vi har laget her, som ikke er bare en skole, men som er et svært samfunnshus. Her er det sambruk og gode muligheter for å utnytte anleggene gjennom hele døgnet. Den store plassen foran skolen, det er jo skolegård, men det er også en viktig ferdselsåre gjennom hele døgnet. Og det er en møteplass i tilknytning til Kolstad Arena og fotballbanene her til Kolstad fotball. Det skjer også noe med måten denne bydelen integreres i resten av Trondheim Sør. Snart kommer det en bro her, en gangbro over til Tiller. Og vi har oppgradert gangveiene opp mot Marka. Det har vi faktisk jobbet en god stund med. Men nå har vi startet anleggsarbeidet, så nå blir det altså en gang- og sykkelbru. Den vil jo bli en del av hovedsykkelnettet, og tilpasse det nettet som er både på Saupstad-sida og på Tiller-sida her.
Fordelen blir jo det at man her bygger man en bru som korter ned avstanden mellom to store utbyggingsområder, både på Tiller og på Søfta. Så det her å bygge sånne snarveier er jo da en viktig satsing i miljøpakkesammenheng da. Som var såpass stort at det kunne få inn alle funksjonene som en ment var nødvendig i en sånn drabanti i den tiden. Bebyggelsen er formet så den har en lun, stille, bilfri side med lekeplasser, muligheter å møtes, som skaper en slags tilhørighet. Og det er faktisk i bunnen her så er det Trøndertunet som er forbildet. Men selvfølgelig tolka inn i lavblokker på 3 og 4 etasjer. I den tiden her så var det jo lagt veldig vekt på at hus skulle ikke være så stor, for det skulle kunne ha kontakt mellom leilighet og barn på arealene ut, og det forsvant når høyden ble stor. Søpsa, når det ble etablert på 70-tallet, så var det etablert med møteplasser blant blokken. Altså det var 3 blokker, og som dannet 1 tun. Og på det tunet så kunne du komme og være, og du kunne spørre, og du kunne sitte, og du kunne være deg selv. Og akkurat det samme tanken er også vært bærende når vi tenker biblioteket og bibliotekutvikling akkurat på Søpstad. Det har bestandig vært det var veldig viktig da, og det har jo vært viktig før også. Men det var med i planleggingen hele tiden, det at det var møteplasser. Den gangen den bydelen her ble lagd, det var basert på kunnskap. Kunnskap, ny kunnskap om hva mennesket trengte. Så det var mange sosiale ideer som ligger nedfelt i den strukturen her. Ja, det her var jo en så stor oppgave at det var ingen arkitektkontor i Trondheim som var store nok til å ta det. Så da ble det jo daget et nytt arkitektkontor. Som var samarbeid mellom 5 Trondheims-arkitekter som gikk sammen og dannet det som et arkiplan da. Og som fikk jobben med hele planleggingen her. Så de har jo gjort alt, alle blokkene og skoler og alt jobb ble jo tegnet av arkiplan da, på den tiden. Et av de gode, sterke grepene i byplanen for Søpstad-Kolstad var å organisere offentlig tilbud, tjenesteyting og offentlig uterom i en sterk akse som går fra nord til sør gjennom bydelen. Der finner du barnehager, skoler, idrettstilbud og tilhørende uterom. Ja, ja. Størrelse og omfanget var jo det som skilte seg fra Otilienborg og Risvollan og Angeltrua, kan du si, som var i noe samtidig. Ja, 4.500 leiligheter. Utbyggingen gikk så fort at det var vanskelig å trekke erfaring fra ene byggetrinn til det neste. Men erfaringen kom jo etter hvert, men det første så var det, i hvert fall som en ung arkitekt, så syntes jeg at det gikk veldig fort. Det er grønt, det er fin akustikk, det er stille, du hører ikke noe biltrafikk. Du ser folk som går i alle retninger, folk som leker rundt omkring. Og det her er på en måte essensen av denne bydelen. Og det har stått seg veldig, veldig bra, vil jeg si. Området har stått seg bedre enn oss i grunnen. Ja. Ja, det kan du godt si. Systemet her på Søpstad-Kolstad, det er jo veldig gjennomtenkt det, som resten av bydelen. Det ble planlagt etter et prinsipp som heter SCAFT, som ble utviklet på universitetet i Sverige. Og hele hovedmålet er at de gående aldri skal behøve å krysse en bilvei. Så hele gangsystemet er helt adskilt fra biltrafikken. Du kan krysse Søpstad-ringen bilfritt på 4 steder. Det er Søpstad, eller broa over Søpstad-ringen ved Søpstad-senteret, og så er det 3 viktige underganger. Og de 3 undergangene er godt planlagt, de er lagt godt i terrenget, sånn som her.
en naturlig dal som gjør at du ikke føler at du må gå ned i en sjakt og opp igjen på den andre siden. Du har ganske god sikt gjennom gjennomgangen fordi den er bred, mye bredere enn det som er vanlig. Her for eksempel så kommer det snart en gang- og sykkelvei som er et rekkefølgekrav til den nye barne- og ungdomsskolen for å sikre et trygg skolevei. Det har vært viktig for programmet at det blir, den innsatsen blir bærekraftig. Da. Det er ikke sånn at Trondheim kommune skal gå inn og så ruste opp og jobbe med fasadeløft. Det må være et ekte løft bak denne fasaden, sånn at folk tar eierskap til stedene som de bruker, og derfor så må de være med på utviklingen. Nå står vi foran en ny passasje som binder sammen torvet med bydelsparken rett bak. Dere ser den gamle gården, et historisk spor, som igjen er blitt tydelig inn i sentrum. Her var det tidligere en betongvegg, og ikke mulig å gå igjennom. Nå er denne åpnet, og den blir mye brukt. Helsehuset har ofte sånn rullator-safari gjennom her, og inn til sitt uteområde som ligger inn mot bydelsparken. Denne hyggelige turveien, snarveien ned til Bjørndalen, er mye brukt. Den ser jo veldig idyllisk og fin ut nå, med ny belysning og bredt grusdekke og fin vei å gå på. Men bare for få år siden så var det en smal, gjørmete sti som var viktig for ungdommene for å komme på fritidstilbud, spesielt på tidligsiden. Barn og unge har vært en veldig viktig kilde til kunnskap når vi skulle ta tak i oppgradering og endring og forbedringer i gang- og sykkeltilbudet. Det er jo gjerne de som er mest avhengig av å ha et godt tilbud. Vi inviterte valgfag demokrati i praksis, og vi fikk veldig mange gode innspill. Vi ba dem også om å samle seg og peke på ett tiltak som var det viktigste, og det var denne snarveien her. Det å jobbe lokalt og få jobbe med en helhetlig innsats over lengre tid, det er en metodikk som vi tar med oss videre til andre bydeler. Det er veldig mange aktører nå, spesielt Trondheim kommune, som ser verdien av å jobbe videre på denne måten i andre bydeler. Så nå går vi i gang med nye områdeløft i andre steder. Og det er absolutt lagt til rette for at du kan leve et litt sånn framtidsrettet og bærekraftig liv, og også, hvor det også er varetatt veldig mange kvaliteter rundt den sosiale bærekraften. Altså møtesteder og fellessteder og fellesskap.